Det blir til slutt femteplass. Det den sure eller vakre femteplassen? Ingen av dem, egentlig. Jeg jo fornøyd totalt sett. Det jo spill jeg nesten aldri spiller. Tredje gang, sånn til fikst, live. Så jeg fornøyd, men jeg misfornøyd med en del hender jeg har spilt nå siste timen. Men sånn det. Frister det til gjentakelse? Ja, ja, ja. Det gjør det. Nå det kjøpsegnen kanskje bak her. Jeg har ikke helt bestemt meg. Gratulerer I hvert fall med en ordentlig god innsats. Takk, takk.